Det er krisestemning i kontorene til DDRs etterretningstjeneste Stasi etter at mandaler i går klarte å slå sprekker i Berlinmuren, og flere tusen østtyskere forvillet seg inn i Vest-Berlin. Stasi-general Thomas Litbarski sa i dag at dette var en tung dag for alle i Stasi. Vi har ikke annet å gjøre enn å legge oss flate. Det er klart vi burde sett dette komme. Litbarski mener en slik hendelse truer hele organisasjonens legitimitet. Stasi, DDRs flaggskip, har 86 000 ansatte og et øre ved hvert middagsbord i landet, og får hvert år store summer for å ligge i forkant. Som Litbarski sa, det er klart noen har drete på draget. Stasi er kanskje verdens beste etterretningstjeneste, og det har tatt mange år å bygge Stasi som merkevare. Etterretningsorganisasjonen skal nå gjennomgå sine internrutiner, og nedsetter i dag et partipolitisk avhengig utvalg som skal gå gjennom denne saken. Stasi-general har nå tatt flere gode grep, og det virker sikkert at hullet i muren om noen år bare vil være en vond drøm.